Jo, velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast. Og denne gangen er det bare meg, Klaus, som sitter her og skravler i podcastbua. Og det var rett og slett fordi at jeg har suttet her og sett og hørt på første dag av landsmøtet i Liberalistene. Jeg har mest låst meg inn i bua her for å lytte litt, og jeg vet ikke om Ole akkurat gjort det samme, og Ole er jo da fortsatt sjef på flyktningmottak oppe i Rondane, sånn at jeg tenkte at jeg skulle liksom ta litt rundt mine betraktninger og i hele tatt hva jeg har observert rundt landsmøtet, og jeg har jo selv vært aktiv med Liberalistene i et par år, som ga man jo med sentralstyret egentlig fra i dag da. Men jeg tenkte jeg skulle kommentere litt på litt ting og tang, og det jeg har sett, og det som jeg har fått med meg, og hva jeg tenker litt videre. Blant annet gjennom en kjent kar fra gammelt av som holdt foredrag for Liberalistene i dag. Da. Men aller først, så må jeg bare få lov å kommentere litt, grann, det har vært action her i Sandefjord i dag. Fordi Sian har holdt et arrangement på torget i Sandefjord i dag, og hvor de da også... Jeg har avsluttet med å brenne Koran da. Det her synes ikke jeg automatisk er lett i den forstand, at man selvfølgelig alltid skal ytre det man vil ytre, og skal alltid respektere ytringsfriheten til sin død, som kjente dikteren sa, og forsvare ytringsfriheten. Men samtidig så må jeg jo si at for de som har behov for å brenne andre menneskers hellige verk for å demonstrere billig tåpelig poeng, ja, det sier mer om deres intelligensnivå enn andres. Og det er ikke sånn at jeg ikke forsvarer ytringsfriheten, men det å brenne andres religiøse skrifter, det er så urstupiditet som det vel nærmest går an til å få blitt, og det er bare nitrist. Og her eskalerte jo situasjonen så passet mye i Sandefjord at politiet måtte til slutt avslutte hele greia med gassgranater for å splitte opp og presse unna folk da. Og selvfølgelig så er jo heller ikke vold noen form for løsning, så de motdemonstranter som var der da, selvfølgelig også kan ikke forsvare seg at de kastet stein og knuste noen politibiler, og i det hele tatt, det kan på ingen måte forsvares. Så sånn er det. Ytringsfriheten må tåles når du ikke liker å høre den. Men å begynne å brenne andres religiøse verk, det blir bare helt komisk, spør du meg, på en ubehagelig måte. Så nå er folk på vei inn til middag og mat og en pils eller to tipper på middagen på landsmøteliberalistene på Teknisk museum. Det ble til at jeg bestemte meg for å lande på å bli igjen i Sandefjord etter sett av litt av helseårsaker i det hele tatt. Det har vært mye greier, og det som også hovedsakelig er grunnen til at jeg da valgte å ikke være med videre, eller stille videre i sentralstyret i Liberalistene. Jeg vil alltid være liberalist på min hals, og det står ikke noe på det, men når kreftene og ressursene blir litt labere, så tenker jeg at det er mye viktigere å prioritere kreften og energien der hvor jeg kan prioritere den, og aller best vil jeg kunne prioritere den ved å holde podcasten Liberaleren podcast i gang, tenker jeg, og det er der jeg må prøve å legge en krutt, skal komme tilbake til hvem som blir valgt, og så videre, og i det hele tatt da. Det som var festlig dog, det var jo det at min tidligere partifelle, Pål Atle Skjervengen, var da den eksterne foredragsholderen i dag, og det han kalte presentasjonen for er det marked for en liberalistisk revolusjon i Norge, og det er ganske spennende uten tvil da. Og hvorfor trenger vi et liberalistisk parti da? Pål Atle var veldig opptatt av det, altså være mot det covid-diktaturet som regjeringen og myndighetene har stått for, og blant annet disse handouts-pengene som de har gitt til næringsliv og så videre, har vært oppe i sum av 220 milliarder kroner. Som selvfølgelig en helt absurd mengde penger. Jeg og Ole har jo snakket ofte her i podcasten om at det er veldig mye annet man kunne ha løst det på ved for eksempel fullstendig skatteamnesti, slett alt av avgifter i perioder og så videre, sånn at det hadde truffet mer riktig. Fremfor at for eksempel noen som har søkt disse av den potta som har vært samlet sett, endte opp med 220 milliarder kroner og brukt sykt mye penger, hvor folk har sendt inn både falske søknader og det ene og det andre, det har vært en
penger på det også for kriminelle der, sånn at det er spesielt. Pollatle snakket litt grann om sin bakgrunn og historikk, og at han var stortingsrepresentant for FRP, at han var nestleder i FRP, og at han nå da er vinimportør og i det hele tatt. Og det husker jeg altså den tiden når jeg var formann i FPU, så hadde jeg litt kontakt og dialog med Pollatle like etter at jeg gikk ut, og husker at han allerede da hadde vinkompaniet som var snakk om. Og, ja, vi hadde noen samtaler etter det, og det var planer som ikke ble noe av det, men i hvert fall så Pollatle en topp kar. Ordentlig seriøs kar med godt politisk budskap og god tyngde med seg, og han snakket litt grann om det med det mastodonten som på en måte myndighetene og apparatet og alt har blitt også under 7 år med Siv Jensen som finansminister, hvor Anders Lange nok hadde vendt seg i grav og kommet sprunget opp, som han sa, fordi at det har økt, altså utgiftene av statens andel av utgifter i BNP har liksom økt fra 50-59% under de årene, og jeg tror faktisk også de tallene egentlig er høyere i dag. Jeg tror faktisk det er nærmest 67%, og det er en helt absurd utvikling som i aller høyeste grad burde vært stanset og hindret. Og for eksempel som Luktu Estland, som Pollatle sa da, hvor man da innførte en flatskatt på 20%, altså en lik flatskatt på 20%, som igjen gjorde at store internasjonale konsern etablerte seg og hadde kontorer og i det hele tatt har vokst og økte, og den sterkeste økonomien bak Norge i Europa er Estland, og Estland har ikke noe olje og gass og naturressurser av stor art å snakke om, sånn at der har man gjort det rett og slett på skattetiltak. Og det er uten tvil noe som kunne vært gjort noe med da. Hvis man tar en flat skatt på 20%, så kan man se økte skatteinntekter, og i den forstand også da fort kunne ha redusert statens utgifter, altså som nå nærmer seg 1300 milliarder i statsbudsjettet, kunne fint ha vært redusert med 300 milliarder, cirka 20% reduksjon. Så, og så en annen ting han var inne på, litt sånn praktiske hverdagslige ting da. Den korporative staten som jo Masolini sto for å gjennomføre, hvor bestemte handelspriser for bøndene er satt opp, fortsatt gjelder i Norge, og det er jo en etterlevning av en gammel tid som er ubehagelig. Og jeg sier, som jeg har sagt flere ganger før, sett bøndene fri. Bøndene kan ikke bare gå og selge sitt kjøtt og produkter på åpne markedet, det er alltid statsregulert der, så slipp dem fri, så jeg er sikker på at veldig mange hadde klart seg bedre. Jeg er helt enig med Pollatle Skjervengen der da. Og så snakket Pollatle om at hvis man hadde fjernet all alkoholavgifter og skatter, så hadde man umiddelbart kuttet ut svenske handelen. Igjen hadde økt næringslivet i Norge, det hadde økt skatteinntekter selvfølgelig, fordi du har momsen på alt det her fortsatt. Og kuttet alle bilavgifter, og de to hadde umiddelbart vært 40 milliarder i kutt årlig. Og som Pollatle sier, det har man råd til. Det har man råd til i Norge, og det er i beste fall et nullsumspill, som man sier da. I verste fall et nullsumspill, mens i beste fall da, så tjener man penger på det, på det økte salg og inntekter og næringsinntekter da. Og produktiviteten i Norge er nå negativ, som han påpektes veldig godt med noen statistikk og tall. Det her er det viktige. Altså, hvis ikke vi nå tar tak i ting som skjer i Norge, så er vi på full ferd inn i betongveggen av en tung økonomisk krise i Norge, fordi at produktiviteten og effektiviteten i Norge, den er i ferd med å gå til minus, og det er ikke noe utvikling vi bør være en fordel av da. Eller tilhengere av da. Så til spørsmålet som Pollatle sa, er det marked for en liberalistisk revolusjon i Norge? Og der ramsa han opp 4 punkter som gir et rungende ja. Norsk økonomi, som jeg nevner, går til helvete på første klasse. Da kan man muligens få solgt inn noen mer skatteaggressive budskap.
den dyre tiden, altså en inflasjon, det grønne skiftet lopper folk nå for stadig med penger, økonomien raserer norsk økonomi, eller inflasjon, og som han også har vært hisse på, borgerne satt under administrasjon av politikere og fratatt fundamentale rettigheter under pandemien, og der har jo myndighetene bevilget seg ekstra rettigheter til å kunne bestemme hva vi gjør i det sivile liv. Og til slutt, de samme politikerne som driver å bestemme alt det her, de blir stadig bare mer upopulære, og det er veldig, veldig vanskelig nå å se praktisk forskjell på Arbeiderpartiet mot på andre siden Høyre, FRP, KrF i praktisk politikk, for de er like alle mann. Og det må sies at gjennom det her da, så er det et rungende ja på at nå er det klar marked er klar for en liberalistisk revolusjon i Norge, og det tror jeg Pål Atle er helt rett i, og jeg vet at Pål Atle som meg og mange andre lyttere er en god ektefødt liberalist. Så må jeg bare kommentere selve resten av landsmøtet litt grann. Det var jo litt diskusjoner gjennom visjonsdokumentet, hvor flere til slutt tok det ordet for at det kan vi stoppe den debatten, rett og slett fordi at alt der skal debatteres igjen på landsmøtet neste år. Og sånn ble det jo. Det jeg la meg merke til for det tid, det var liksom patenter, det var litt uenighet om patenter, altså er det en markering for eiendomsrett, eller skal det være fritt opp til å stjele andres skapte produkter, det var litt debatt rundt det. Personlig heller vel på å lande på det at patenter er jo en beskyttelse av eiendomsrett, og så lenge man ikke kan ha patenter til evig tid, så tror jeg nok det kan være veien å gå da. Det er en bitte liten debatt og diskusjon rundt det med Libung som ville presse inn fri innvandring under bistandspunktet, hvor da hovedsakelig er det sånn at det frihandel er selvfølgelig det beste bistand som eksisterer, i stedet for å gi ulandshjelp og så videre. Det er jo selvfølgelig vi her i podcasten helt enige. Det som da også ga mest debatt var jo som sagt, det var patenter, det var det som ble mest debattert, og så til slutt så var det det med hvilke ekteskapsformer eller samlivsformer man kan godta. Den skapte og fyrte opp en god del debatt da. Alt i alt så, ja, det var en fin gjennomført teknisk produksjon og greit å få med seg. Så var det jo sånn da at Ronny Skjæveland som har suttet i sentralstyret med liberalistene, Ronny Skjæveland som leder, ville trekke seg etter 2 år. Arnt Rune Flekstad er jo tidligere leder i liberalistene. Han brukte bitte litt tid på å vurdere om han skulle stille opp igjen da, og det gjorde han, og han vant, og er da igjen leder av liberalistene, uten noen motkandidater. Gratulerer, Arnt Rune. Det viktigste er at du heier på Liverpool. You'll never walk alone. Jan Øyvind Lorgen, som jo har vært sekretær over mange år, ble valgt som politisk nestleder, og Nicolai Nordmann Grundt ble valgt videre som organisatorisk nestleder. Og ja, det ble mannetungt. Det er klart man kan ikke tvinge damer inn i ledervervet om de ikke ønsker det. Så får jeg bare oppfordre at damene er der. Det er liberalistiske damer der ute, at de også velger å ta til seg noen verv og stå på for liberalismen. Jeg er helt enig med Pål Atle Skjervengen at det er et marked for liberalistisk revolusjon i Norge nå. Personlig så håper jeg at liberalistene går i en retning av å ikke bare tenke tough economics, altså ikke bare tenke skatt, flat skatt, lite skatt, ingen skatt, økonomi, kapitalisme, penger, og ikke bare gå den veien, men også gå innom de myke verdiene, de menneskelige verdiene. At hvert menneske har sin fullendte verdi, uansett hvor du er født og oppvokst eller kommer fra. At det er lov å bevege seg over landegrensene, uavhengig av at myndighetene skal bestemme noe på området. At det er lov å være den du er, at det er lov å være alle mulige kjønn du måtte ønske, og alle mulige, hvem du måtte leve livet ditt med. Alle disse myke verdiene ville vært veldig viktige å satse på. Jeg håper liberalistene vil satse på det. Og så tror jeg det aller
viktigste liberalistene kan gjøre. For, let's face it, i dag så er liberalistene det eneste ekte liberalistiske alternativ vi har i Norge, og selv om det er fortsatt et mikroparti, så er det viktig å få dyttet frem liberalismen i frontpanna på folk. Og liberalismen er jo det som har skapt det moderne samfunnet vi har i dag, og som er ferdig med å bremse opp gjennom reguleringer, myndigheter som kan bestemme over oss, at vi har ingen frihet av oss selv, sånn at det er på tide at 1700-1800-tals liberalismen kommer frem igjen i folkets bevissthet. Det jeg tror som er viktig for liberalistene, og jeg vet at en del medlemmer av liberalistene som lytter på oss, det er å fokusere på samhold, dialog, vennskap, brorskap, søsterskap, kall det hva du vil. Gå i en åpen, redelig og fin dialog. Ikke driv med utpressing av hverandre gjennom å være ufin og stygge karakteristikker og i det hele tatt. Tål så godt vel din motstanders holdninger og meninger og standpunkt. Ikke gå automatisk i denne fella med å bli nettroll og skjelle hverandre ut og bli stygg og ufin. Det er ikke veien videre. Så bygg interne debatten på respekt og toleranse for hverandre. Godta hverandres holdninger, respekter hverandres holdninger og ta debatten videre ut i det åpne samfunnet. Jeg tror ikke man nødvendigvis er nødt til å være innenfor Overton-vinduet. Det vil si hva som er på en måte innenfor det akseptable spennet politisk. Og folk godtar som er innenfor i politikken. Innenfor normen, hvis man forklare det på en enkel måte. Jeg tror faktisk folk kan godta og presse grenser utover det. Men det som ikke er lett å selge, det er et produkt som på en måte er hatskt og bittert og negativt, og hvor man krangler og er nettroll med hverandre. Jeg synes det dessverre har vært den siste månedene året litt sånn negativ trend hvor man er stygg og ufin med hverandre og debatterer internt, heldigvis liberalistene, internt på en negativ og stygg måte med hverandre. Så jeg håper alle tar opp skjeen i en godhetsånd og tenker at ok, du har dine meninger. Jeg er helt uenig med dine meninger, men jeg skal respektere deg for den du er, hva du står for, og at vi er uenige. Gjør det på en respektabel og flott måte. For det tror jeg kan tiltrekke folk at selv om, ok, kan ha noen tøffe, hårde, politiske budskap, du selger det på en myk måte, en måte som folk kan ta innover seg uten å måtte selge de beste mora si medhors og mothors på en måte som gjør at det blir uselgelig og usmakelig og uspiselig. Så ja, liberalismen har fotfeste i Norge hvis den blir solgt på en ok måte, på en menneskelig måte, ikke på noe sånn her en nasjonalkonservativ FRP-måte, og som vi ser i gærningene i siden på torget i dag demonstrerte at hvis man er helt crazy på den ytre siden, så får man bare hat mot seg fra andre siden. Og det snakker ikke om at man skal bli politisk sånn midtskille, mann eller kvinne eller hen eller hva det er, det er ikke det jeg snakker om. Men selg budskapene dine på en åpen, rolig og vennlig måte. Liberalismen er veien videre. Liberalismen er veien videre ut av cancel og woke, man shit og tull, fordi at vi skal godta hverandre. Vi skal respektere hverandre. Vi skal akseptere hverandres meninger uavhengig av hva på en måte cancel woke venstresiden skal prøve å selge til oss eller dytte inn til oss. Det er utrolig viktig å stå opp for rettigheter og friheter. Se hva Putin gjør nå med Ukraina. Hva blir det neste han gjør, og så videre. Det er så utrolig viktig å stå opp for de frihetene og rettighetene vi har her i Norge, og som vi tar for gitt. Vi tar dem helt for gitt. Og det tenker jeg at det kan vi ikke gjøre. Tenk deg hvor mange mennesker, hvor mange tusen som dør og har dødt i Ukraina nå, for eksempel. På grunn av en gal despot som på en måte ikke vil forholde seg noen ting til rettighet og verdier vi har vunnet for hundrevis av år. Bare gønne på oss og kjøre på, sånn at stå opp, kjempe for brorskapet, kjempe for søsterskapet, kjempe for alt vi har kjært, kjempe for de rettighetene vi har jobbet, og alle mennesker før oss har jobbet for å få inn. Det er så utrolig, utrolig viktig at vi står for den kampen. Den er lang vei at vi har vunnet kampen. Vi må stå på, vi må stå opp for rettighetene og frihetene og de liberalistiske tankene igjen. Og det håper Arnt-Rune Flekstad, han skal få en applaus her. I lag med resten av styret, liberalistene, tar opp kampen og
og sørge for å kjempe for, for de naturgitte rettighetene vi har. Vi har bare være mennesker, kardemommeloven, i det hele tatt. Stå opp, stå for rettighetene, kjempe for dine friheter, de kommer ikke av seg selv, de kommer ikke naturlig. Så, ja, da får jeg se hva min innsats videre blir i liberalistene. Jeg tror som sagt at den innsatsen for liberalismens, vi har vel hovedsakelig vil fortsette her fra podcasten i Liberaleren podcast, og så håper jeg andre som har kropp og helse og energi til det vil kunne legge ned energi både i liberalisten, men også andre politiske organisasjoner og så videre som på en måte står opp for å kjempe for liberalismens ve og vel og tanker og friheter. Så stå på for kardemommeloven og fortsett å lytte på Liberaleren podcast, setter stor pris på alle dere som gjør det og som har sendt oss temaer og tilbakemeldinger, og gjerne oppfordre alle de som lytter til å skrive en liten omtale. Det er så mange, mange flere som kunne skrevet. Det betyr så mye for å bli oppdaget videre i podcastverdenen om dere går, spesielt i Apple Podcast. Dere som har iPhone, dudes og dudettes, skriv positiv omtale om Liberaleren podcast. Tips oss til dine venner og bekjente og i det hele tatt. Og stå på videre, og så sier jeg bare takk for i dag.